Tilbake til Komiker i arbeid, programmet der vi lar foreldrene til norske humorister få oppfylt sitt største ønske, nemlig å se ungene sine utføre en skikkelig jobb. Det som jeg lurer på, er hva de her folkene ville gjort hvis de ikke var i underholdningsbransjen. Hva ville foreldrene dine, Anders, ønske at du skulle ha vært hvis de fikk bestemme? Nei, de ville jo at jeg skulle bli revisor, de da. Så de var jo veldig fornøyd veldig lenge, så hvis jeg blir det igjen, så er det sikkert blitt igjen. Jeg tror ikke de har noen andre dyr for meg. Kanskje aktuar. Aktuar? Ja, det er verdens kjedeligste yrke. Hva er det for? Det er en som jobber med forsikringsmatematikk. Aktuar? For de som ikke visste det. Det er kanskje noe å leve til, eller? Hæ? Men nå vil jeg komme tilbake til hvis ikke det her fungerer. Aktuar. Og du, Kristin, hva ville dine foreldre at du skulle bli? Jeg aner ikke. Kanskje... Kanskje kan du sende meg en melding? Hva var det dere egentlig tenkte med meg? Nilsi? Nei, da hadde jeg vel vært prins antageligvis. Han mutter har alltid hatt veldig høye mål. Men var det derfor de ga deg navnet Nils Ingaard? Prins Nils Ingaard er litt sånn prinsesse med til Mario. Ja. Det er fordi de ville understreke at jeg kom fra det laveste i samfunnet. Altså, historien hadde blitt enda mer gripende. Ja. Skal man få seg en jobb, så er det en ting som er sikkert. Man må gjennom et jobbintervju. Og denne uka, Anders, så fikk du i oppdrag å bestå et jobbintervju hos Gelmyden Kise. Ja, det gjorde jeg. Ja. Gelmyden Kise, det er jo GK som de kaller seg. De jobber altså, det er Norges ledende bedrift innenfor mediekommunikasjon, kommunikasjon generelt, myndighetskommunikasjon. Ok, hvordan synes du det gikk? Jeg synes det gikk... Altså, jeg var, for å være ærlig, så var jeg veldig nervøs i starten. Men jeg tror jeg fikk jobben. Ok. Da skal vi se hvordan det gikk da Anders Hoff dro på jobbintervju hos Gelmyden Kise. Hei. Hei, velkommen til Gelmyden Kise. Tusen takk. Anders Hoff, hei. Hei, velkommen. Hei, velkommen. Anders Hoff, for å sette deg opp. Ja. Du er jo kjent for å være morsom. Hvorfor har du søkt på jobb hos oss? Er du ikke gøy all lenger, siden du nå vil over i en ordentlig jobb? Nei, altså, jeg er jo en artig krabat, og vil sikkert alltid være det. Men jeg føler jeg har kommet til et punkt i livet hvor jeg har begynt å få andre verdier, på familie og det å kunne ha helgefri. Jeg jobber jo mye i helgene. Hvor man da kanskje kan ta med familien på en skitur, kunne gå Birken, gjøre ting som folk i arbeidslivet gjør. Seminarer og kickoffs og ja, litt ordentlig gøye ting da, hvor flere er blevet fellesskap og teambuilding og slåss i sånne gummidrakter og at det er litt sånn, vi har det gøy da. Ja, skjønner jeg. Ja, men det er bra. Anders, hva er dine verdier? Effektivitet. Er det en verdi? Det er på en måte et verdi. Det er også en verdi i gull, hvis du er effektiv. Ja, når du brenner da blir jeg kald. Hvordan tenker du at det er en egenskap du kan bruke i Gelmyden Kise eller som rådgiver? Jeg har alltid noe dere trenger. Jeg vet hva dere vil ha. Og det er jeg som fyr. Jeg er karismatisk, og eller folk sier at jeg er veldig sånn type karismatisk, da. Åpenbart. Jeg har mange av de tingene dere ser etter. Dere? Som er. Ja, det er kanskje greit å begynne på A. Jeg er annerledes. Attraktiv. B. Bra. C. Communitive. Da D. Dandy. Skal du gå gjennom hele alfabetet? Ja, det tar sin tid å gå gjennom hele meg. Hvis du vil ha alt det her. Hvis du nevner meg, hvis du prøver å ha fortere. Hvis du tar P, da var det tar P. Ta P. Proaktiv. Petant. Ok. Det er bare ta vokalene, da. Hva skal vi ta? Ærlig. Og åpenbaring. Det er mange sier at det er. Da kommer det inn i rommet og tenker det. Åpenbaring. S. Nå suger på. Da var vi kanskje på noe annet. Helt avslutningsvis, Anders. Det jobber mange unge mennesker her. Det liker jeg.
tenk deg at du på julebord. Mm, et julebord. En av de yngre kvinnene, jentene. Ja. Flørte litt med deg. Vi på samme nivå? Eller Nei, hun litt under deg. Da ville jeg ikke gjort noe på julebordet. Nei. Jeg ville tatt meg hjem. Altså det dummeste jeg ser, og det synes jeg synes det direkte uprofesjonelt, når folk står og kliner i gangene på jobb. Det uprofesjonelt. Jeg kan gjøre hva du vil. Da henger alltid en muskene, liksom. Hvor smått. Vi vel egentlig i morgen nå. Lykke til. Det var en opplevelse. Takk skal dere ha. Var hyggelig. På fredag. Takk skal du ha. For et jobbintervju. Hva synes dere egentlig om jobben Anders gjorde? Altså, helt ærlig, nå har dere ansatt gutten? Ja. Men han jo veldig, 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 veldig charmerende. Så jeg føler at det, og det vel viktig også i gelbunnen-kise og privat. Spesielt i gelbunnen-kise. Gelbunnen-kise veldig, veldig, ja. Jeg vil litt av jobben sånn. Gilsingar? Ja, jeg synes det veldig fint at du gikk ut liksom hardt, da. For det liker jeg når folk liksom, når du får kline til litt, i stedet for å være litt for ærlig på jobbintervjuet som noe kan være når folk har spørsmål. Hva dine negative sider? Jeg kan være litt rande veik. Når det stormer litt mye, så trekker jeg meg ofte bort og blir litt arbeidssky. Ta meg gjerne 3 dager, ja. Bli litt sykelig. Kristin, har du noe formening om, hvis du hadde suttet på andre siden av bordet i Gelbunnen-krise, ville du ansatt, Anders? Nei, ja, men jeg vil jo heller ha Anders her, sammen med oss. Ja. Jeg må si han var litt for arrogant, kanskje. Målet med et jobbintervju, det jo å få jobben. Men det jo ikke alltid det går sånn. Og hvordan kan man vite at man under et jobbintervju ikke gjør det så bra? Nå skal dere i panelet fullføre følgende setning. Du vet at jobbintervjuet går dårlig når... Else? Når sjefen din ber deg, eller mulig sjefen, ber deg dempe deg. Du er sånn, shh, kan du snakke litt lavere? Det har jeg opplevd. Har du opplevd det på jobbintervjuet? Han syntes jeg hadde så irriterende stemme. Så det var til 2 minutter, liksom. Og da bare, shh, vi tar litt fisk. Så det... Ja. Det fikk jeg ikke. Ok. Du vet, jobbintervjuet har gått dårlig når du drar Valle Svarstad Haugland-parodien din. Og du etterpå liksom knaller til med Tyson. Da du ganske desperat. Da du desperat. Du vet at jobbintervjuet går dårlig når de begynner intervjuet sånn... Ja, vi plikter oss jo til å utlyse denne stillingen. Det klart, vi sitter jo på en del ressurser internt, men hvem du? Du vet at jobbintervjuet går dårlig når du begynner å ta inn nye kandidater mens du sitter der. Du vet at det går dårlig hvis du for eksempel er på audition på teaterskolen, og du tenker jeg begynner å gråte nå, for det liker alle. Og så begynner du å gråte, så gråter du og gråter og gråter, og så ser du en ny deg som sitter foran deg og gjesper. Og så er det en sann historie da. Ja. Du vet at jobbintervjuet går dårlig når du får helt panikk og begynner å skjønne at det begynner å gå dårlig. Og så begynner du sånn, vet du hva, jeg kan et lite triks, jeg. Jeg kan være kylling. Jeg kan være bjørn. Det var derfor du ikke fikk jobben, vet du. Altså, vi likte jo noen andre som var med bjørn og jeg, som var helt av statsdrof. Ja. Triks er helt riktig. Ok, dere likte ikke CV-en min, følg med nå. Du vet at det går dårlig hvis du visste at sjefen har beskjed og så hadde han det. Det var også samme stille. Men Anders, er du spent på om du fikk jobben eller ikke? Jeg tror jeg får den da. Fint, Anders, for nå skal du faktisk få svaret fra Gelbunnen Kise, som i din konvolutten her. Nå ble jeg faktisk litt spent. Svaret på om Anders får jobben. Nei! Så svært! Ja! Det unødvendig! Du blir heil, Anders! Men litt! Nå står det mer her. No! Ja, det er noe mer her.
Nei! Vet du, det noe nyhet? Vet du, det noe mer? No! Vet du, oh shit! Nei, på gresk! Vet du, det står jeg Nei! Du får ikke jobbet, du får ikke sånn til oss! Jeg skjønte det! Er du glad for det? Jeg er glad! Siste